Jan Vestenberg, hvis jeg spør deg, hvor begynte reisa di hen når det gjelder folkemusikken? Det begynte nok i cirka 72-73 i Østerdalssvingen i Oslo. Og grunnen til at jeg havna der, det var helt tilfeldig. Det var, jeg har vokst opp med klassisk musikk, vi hørte på klassiske plater hele tiden, og jeg hadde på den tiden en sånn Grieg Raptus, som og så drev vi da på sånne her campingturer på sommeren og hørte på folkemusikk-timen på, nei, folkemusikk-timen den gangen. Halvtimen var det den gangen. Halvtimen den gangen. Ja. På radio. Og så fikk jeg for meg at jeg skulle prøve å, ja, jeg ville finne fram til røttene til dette her da. Og så var det da via foreldrene mine, de hadde noen bekjente som kjente til en Sverre Harbakken i Østerdalssvingen i Oslo. Akkurat. Så jeg fikk da peila inn dit, og så fikk jeg avtalt, og så begynte jeg å komme der, og fikk først låne fele, og fikk lov til å stå bak i bakstrekkespillanslaget og henge på det jeg kunne. Jeg hadde jo da ikke spilt noen fele før, så jeg spilte piano. Jeg har spilt piano siden jeg var 6 år eller sånn. Så det var helt nytt for meg dette her, og det var jo underlig musikk. Det var jo veldig stor grad sør-østerdalsk musikk da, med kort reer. Og så, ja, så fikk jeg vært med der, og så, jo, så fikk jeg kjøpt, dette er faktisk første fela mi, dette her den kjøpte jeg Sverre Harbakken for 700 kroner, okay. En gang sånn i 73-74 noe sånt da. Jaha. Så, og den spiller jeg fortsatt, jeg har fele til, som jeg har arvet en Jørgen Vestrau, som var spillemann av Trysil-slekt, som var i Østerdalssvingen i Oslo da. Mm. Så det er liksom de to jeg har. Mm. Jo, og så der lærte jeg på en måte, og der spilte de da veldig mye sør-østerdalsk stoff da, noe Trysil-Engerdals stoff etter en ja, eller det som en Jo Gjermund spilte, og etter en Brutt Lund og Helme Kjølmann og de der, så var det etter diverse spillmenn i Sør-Østerdalen, og så, men så fikk de ordnet at Torvald Tronsgaard kom da og holdt et kurs i Folldals Springleik hos oss, og Borghild Streitlien, som danset på Folldals Springleik, hun var kursleder på dans der, og så og da fikk vi 5 noter da, noteutskrifter etter Springleiker, som var fra NRK da, fra Sveinius sine transkripsjoner da. Og så etter kurset med Torvald, så kom da Sverre Harbakken til meg og sa at du, Jan, du tar ansvaret for dette stoffet her. Ok. Så for at jeg var liksom ikke binde opp til noe annet, så da var det greit å være mitt ansvar. Og så ble det slik, og da begynte jeg å dra til Folldalen i juleferier og vinterferier og påskeferier og sånn, og bodde hos en Torvald, og bare hang meg på han og spilte, og fikk tappa han for repertoar, og tok opp på kassetter og satt og noterte litt ned og sånn. Så til jeg fikk vel, men jeg var ikke den eneste som drev med det da, for det var jo en sånn håndfull på 5-6 stykker som valgfarta til en Torvald, blant annet Arild Plassen, og så var det oss som da skulle etter hvert bli kjernen i Folldals Spillemannslag. Det var en Gudlaug Blesteraren, og en Egil Skullerud, og Karl Anders Bekken, så, og vi dro dit da noen ganger alene, noen ganger sammen. Skjønt, nå kom jeg på, jeg bodde jo da, første tida bodde jeg på Blestra. Akkurat. Ja, og dro til Torvald på besøk da, men og da gjerne sammen med Gudle.
Og, men så etter hvert så begynte jeg å dra opp og, og bo hos Storvald da, på, alene. Mm. Så det var liksom, det var min greie da. Jeg, og jeg var jo da først og fremst interessert i stoffet, og jeg var først og fremst interessert i springverkstoffet. Jeg hadde jo masse gammeldags stoff også, og jeg, jeg tok imot alt og sånn, men jeg har veldig lite slottehistorier og spillmannshistorier, for Thorvald han, han pratet lite om det. Han, hvis du spørte liksom, hvor har du den fra, jo, det var vel en Lars Duvann liksom. Det var bare han. Ja, det var han som han hadde på en måte lært det meste av i ungdommen. Og, mm. og så var det jo da noe av dette stoffet som da var bakover til han Gottfred von Ippingen. Og så var det litt annet da. Og det var noen leker som han hadde noe spillmann, eller hadde noe spillmanns navn knyttet til. Men ellers så det meste så var det liksom ikke noe, noe av det da. Han hadde veldig lite navn på leikene også. Det er liksom så vidt noen som har, har navn, men det, liksom det aller fleste er bare springleik. Liksom. Mm. Så ja, så det er liksom min vei inn i det. Når du var på Thorvald og skulle lære, var det liksom at han bare begynte på en slott, og så var det rett og slett å henge seg på? Ja. Han måtte jo liksom etter hvert og begynte å få en viss oversikt, så begynte å sette den inn på slottene for å spille igjennom, for å sjekke dem. Og ja, altså jeg, det var noen som har spilt det alltid, som har liksom lå øverst i bunka i huet liksom. Mm. Og som han da kom på liksom. Og jeg husker det var, det var, det var vanskelig å få han til å spille alene, fordi jeg ville jo ha opptak av han, ikke sant? Men han, han ville bare spille sammen. Så, så det ble liksom sånn at jeg satt på kassepelleren, og så, og så, så hinta jeg liksom på liksom den og den, ikke sant? Jo, og så, så spilte vi sammen, og så prøvde jeg å fade ut og snike meg ut liksom sånn, sånn at jeg fikk i hvert fall noe av leken med bare han da. Mm. Ellers så måtte jeg liksom si til foran, og nå vil jeg gjerne at du spiller alene, for at nå skal jeg ta opp dette her da. Så, mm-hmm. så ja. Det finnes jo unikt opptak med Thorvald Tronskål, som er da opptaket fra Landskapleken i 74, der han spiller sammen med en liten session da med Leif Halse. Og der har serien en sånn helt spesielt fingerbruk. Ja. Hvordan var det? Også, kan du forklare hvordan det der, hvis det går an å forklare? Ja, altså det som han gjorde var at han, han brukte da førstefingeren både i stedet for første og andre, og andre finger både i stedet for, eller for andre og for trea. Akkurat. Og treafinger både for trea og fjerde. Nettopp. Og så hadde han fjerde også, så at det, akkurat hvilken finger han brukte eller valgte til den enkelte tonen, mm. det var nok avhengig av på en måte disse her modulene i leikene, ikke sant? Altså hvilke løp og hvilke figurer det var. Mm. Så hadde han nok en løsning på det, men det var liksom ikke sånn at det var bare andre fingeren som var der hvor vi pleier å spille med andre finger da. Nettopp, nettopp. Så, og, det var, og det gjorde at det var veldig vanskelig å sitte og finne ut av det og følge med på fingrene. Så måtte ta på øret, og så jeg har aldri lært meg å kopiere det han gjør, for at det, og det underlige var, altså du hører på en måte litt rande sånn glissandor av og til, hvor han da, han tar jo da sis og det med samme finger, ikke sant, bare sklir opp, mm. Og det, du kan høre litt rande, men det er utrolig hvor lite det preget egentlig lydbildet da. Mm. Han har jo et helt spesielt tonespråk. Var han konsekvent på det sånn som du kjenner på det? Altså, det er vanskelig å, vanskelig å si hva som er på en måte bevisst eller på en måte essensielt, og hva som er tilfeldig, og hva som har med dårlige hender og teknikk, altså sånne ting å gjøre. Det, mm. For at han, han jobbet jo med tungt arbeid. Han var jo både gardbruker og bygdeslakter. Mm. Og han hadde veldig grove, han hadde nok
kraftig fremskreden gikt da jeg var hos han. Veldig stive fingre og så grov hud, og han drev også lappa på huden med, de sprakk opp da, han lappa med bekk, smørte inn med bekk liksom. Så akkurat hva som var der, det vet jeg ikke, men han, det er veldig karakteristisk, det er veldig grovt, det er veldig lite finslig liksom. Mm. Og han har en veldig, hadde en veldig sånn tydelig rytmikk, det var liksom ikke sånn helt konsekvent at alle taktene var dønn like, men men du skjønte på en måte intensjonen i hvert fall, og følte med på beina, så tråkket han alle tre slagene, og han tråkket da første og det andre tett på hverandre. Akkurat. Så tydelig kort ender, og han tråkket alle tre. Nettopp. Så, og jeg prøvde å kopiere det, altså det blir alltid sånn, liksom lærer sånne ting, at en må på en måte danne seg et bilde, en slags sånn templat, ikke sant, og så må du tolke det inn i det, for du klarer ikke å kopiere en tilfeldig framførelse, ikke sant? Mm. Og det er ikke noe poeng i det heller, ikke sant? Så, ja. Skal du ta en leke av Thorvald, ja. Da, kanskje? Ja. En som jeg var... Den som du... Typisk? En som er typisk, ja. Skal du ta den som... En av de få som har et navn, som heter Bombomleiken. Ja! Og det er da etter en... lite historie som ligger bak deg. Altså, jeg kan ikke hele historien, men... Men det var altså en som het Blindhaldog, som nynna, og han likte spesielt denne leiken, og han nynna sånn bom, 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 sånn med sånne, ja, akkurat, på en underlig måte, og den kalte det Thorvald for bom, bom, leiken. Okay. Livet låt. Ja. Var det liksom, når dere spilte det sammen, da var det var den intensiteten som på en måte da var litt sånn kjennetegnet med, ja, det her Thorvald Tronskog-leken. Ja, ja, det var det. Altså, han var jo gammel, og han, jeg spiller nok mye mer intenst egentlig enn det han gjorde da, selv. Mm. Men litt av den der spillestilen på høyelsen. Liksom. Mm. Mm. Jeg håper at det ikke er helt ulikt. Litt sant. Var det flere slott av dere på en måte som var litt typisk? Når dere... Ja, det var mange. Altså han hadde en, det var vel en 10 springleiker eller en sånn som han brukte
å komme på hver gang. Mm. Så til sammen så ble det kanskje et eller annet sted mellom 20-30. Og så var det lang tid som jeg trodde at jeg faktisk hadde fått tappa hele repertoaret, for at det kom liksom, det var de samme som kom hver gang. Mm. Og så var det en gang som da plutselig dukket opp en som ikke hadde hørt før. Og det er liksom den siste springleken lærte av han. Og det var på besøk hos noen slekt av han på Lillestrøm, mener jeg, mm-hmm. Og han kom. Og vi satt og spilte, og så plutselig, ut av det blå, så dukket denne her opp, og så tenkte så jeg, jøss, den har jeg aldri hørt om. Jo, nei, jeg har ikke spilt denne her, liksom. Så, ja. Kjenner du på den, kanskje? Ja, ja, ja. Det er den siste spilleren jeg lærte, da. Ja. Livet slått da. Ja, fin. Ja. Hva var det da plutselig oppdaget at du... Oi, sant, der kom det en ny en som jeg aldri har hørt før. Ja, ja, nei, jo. Ja. Ja. Du ledde den ene kvelden da. Ja. Dere, fikk du gjort opptak for... Jeg tror ikke at jeg fikk opptak av den da, for da hadde jeg ikke... På den tiden hadde vi ikke telefoner og sånt, så... men jeg noterte ned sånne stikkord. Mhm. Har noen... klare å skrible ned noen sånne skisser med liksom sånn bare så vidt med to notetegna uten noe staver og sånt noe, ikke sant? Bare sånn bare for å ha som å huske serielopp da. Mm. Så, og så fikk jeg da etterpå, senere, neste gang jeg møtte han, så hadde jeg med meg kassettspiller, da fikk jeg tatt opptak av han. Mm. Så. Men du sa da at det hadde mye runddans og slike ting. Hadde han ja. Hallinga eller det hadde han også. Han ja. Hadde, det er jo en som har blitt veldig populær nå, som er veldig mange spiller, som, ja. Som det er en liten historie på da, så han lærte av en spillemann fra Kvikne som heter Jo Bubak. Så han gikk jo da over fjellet fra Folldal til Kvikne, ja. Og for å høre på hva Bubaken skulle spille, så da skulle han liksom dra for å høre på den. På han da. Mm. Og da spilte Bubaken den der hallingen her, og så gikk Torvald og nynna på den over fjellet hjemme igjen da. Akkurat. Så, og den er blitt veldig mye spilt da. Så hadde han noe sånn her, så hadde han en halling i dur, så hadde han et par sånne småstubber.
kamper som kort leker. Men jeg kan jo spille den der Bubba-kallingen. Ja, ja, ja. Den er jo sikkert mange som kjenner. Der har vært en slager. Ja. Artig med tonaliteten der på siste vendingen. Mm. Dur, moll, det er sånn midt i milla. Ja. På siste på E-strengen så er det nok mye fingre av mine. Jeg sliter med lav første finger. Jeg begynner å få litt diktisk finger. Ja, ja. Men du må si at det er jo måten å spille halling på der da, det er jo, du har jo hallingtradisjoner og andre steller i landet, ja, ja. Så det betyr, men det er en sånn litt sånn særegen måte å gjøre det på. Ja, det er litt, det er noe av disse her hoppa og disse her sammendragningene der på. Ja. Det er det der. Ja, og det gjorde han. Nettopp. Ja. Hadde han spilt et hallingdans en gang, Dorvald? Det tror jeg er minimalt. Mm. Altså det var, han var på en måte litt sånn på slutten av da det var noe særlig bygdedans i Folldalen. Mm. Så han, det var et ungdomslag som startet i mellomkrigstida, så han ble brukt som spillemann der. Mm. Og de... Der var Borghild Streitlin med, og hun var ung da, og hun lærte bort springleik. Så han ble brukt til springleik-spilling. Akkurat. Men om det ble brukt noe halling, det vet jeg ikke. Men ellers så ble det brukt en del som gammeldansspillmann da. Mm. Men jeg tror nok at sånn på siste halvdelen av livet, så spilte han nok veldig mye for seg selv. Mm. Ja. Men når du kommer til Sør-Østerdalen, altså, du har jo også en fot der. Det var der, det var der det begynte. Det var der det begynte. Det var det jeg liksom kom først borti da. Mm. Og det var også veldig mye, altså, det var på en måte Sverre Harbakkens store prosjekt da, ikke sant? Å få fram i lyset denne rytmen som inntil da hadde vært veldig oversett, neglisjert, og havna fullstendig i skyggen av den solide rørøstradisjonen Nord-Dalen da, ikke sant? Mm. Så det var jo først etter, lenge etter at andre begynte å også ta opp stoff i den rytmetradisjonen der da, fra Finnskogen og Solør og mm. Så
men så det Sverre gjorde var at han brukte da stoff som han hadde fra gubber rundt omkring Elverum og Åmot, Rendalen. Og så brukte vi også notene i OM Sandviks Østerdalsmusikken og, og la på en måte de notene oppå det rytmeskjema som vi hadde fra levende tradisjon da. Så det var en, så vi, og det er jo stoff som i grunn ikke er så veldig mye spilt nå. Og ja, så var det leka du lærte direkte til Sverre, eller var det ja, med spillmannslaget liksom med? Ja, så det altså Sverre kom jo med dem til spillmannslaget og vi spilte dem sammen, men det er jo på en måte Sverre Harbakken som er min kilde på dette her. Og så hadde, og så er det jo da delvis fra opptegningene til Sandvik og delvis fra kilder som Sverre, han reiste jo rundt og tok opptak da, så det ligger jo, dette stoffet ligger jo i Elverum på lyd der da. Så så det er folk tilgjengelig. Jeg vet ikke hvordan det er med hvor stor grad det er digitalisert nå og sånt, det vet jeg ikke. Skal du ta en lek? Ja, da tar jeg. Samsen og stoff, og det er da fra Sandviks bok. Begge at det er Martinus Amunds. Martinus Amundsen, ja. Ja, nettopp. Og begge, ja, de er jo ganske like, så jeg synes det passer godt å spille dem sammen. Var det tradisjon for det, kanskje at de spilte flere leker slik etter noen, eller var det inn og inn leker? Det som han Sverre lanserte var jo altså, at disse her var korte og skulle spilles en gang gjennom, og så med pause, og så spiller du en ny. At du får en serie med, med korte leker med pause mellom. Og han har nok rett, hadde nok rett i at det med å spille samme leiken mange ganger, altså lange leiker til dans, er nok ganske et nytt fenomen. At folk at det med å danse gjennom dansene mange ganger med en lang leik er nok noe som har kommet i relativt ny tid og har noe å gjøre med kappleiker og sånt å gjøre. Så det, men det var mange leker dere hadde da på reportaret da, til spillmannslaget da. Ja. Så det, hvis det var på øving og likt da, i det laget, var det brukt opp not, eller var det stort sett på øre, eller? Det var nok, vi fikk altså det var jo flere notekyndige i spillmannslaget da. Så at og Sverre var jo grafiker, så han satt jo da for hand med tusj og tegnet sirlige noter som så ut som de var trykt. Så
Og så man har flere som kunne noter, så vi brukte mye noter. Og så, men på øvingene så spilte vi stort sett på øret. Altså vi forberedte oss med notene, og så, så spilte vi på øret. Mm. Nettopp. Ja. Du hadde jo noe flere da, at leka ifra, ja. Ifra som du har hatt av Sverre? Som jeg ikke er helt sikker på hvor kommer fra, men som jeg har, i hvert fall jeg har spilt ganske mye. Ikke oppåhengen igjen. Ja. Så det var også veldig vanlig at det, et eller annet sånt til jenteløft eller til sånn takk for dansen. Ikke sant? Og så en liten opphold, så kom det en ny leker. Ja, ja. Ikke sant? Ja. Så det er en du har etter Sverre da. Den er etter Sverre. Mm. Og pløyeren, boka hans eller bøkene hans, så finner jeg sikkert hvor den kommer fra, men det husker jeg ikke. Ja, ikke sant. Du spilte den ifra slott ifra Rindala før vi satte ja, ganger. Ja, ja. Kjenner du på den? Ja, ja. Det er Otta Nysøen. Der gjorde du noe artukt med bogge på første vendingen, når du mener lange tonen. Ja, ja. Så markerte du. Markere slaget, ja. Det tror jeg vel, ja. Hvordan du gjør det egentlig? Nato. Nøkker litt rande. Ja. Og det var noe de, når det lange strøk, da ser jeg på en lang tone da. Ja. Nato. Ja. For det er jo dansmusikk dette her, så det er om å gjøre å markere slaget. Ikke sant. Du er botaniker, ikke det, Jan? Ja. Det er det som er hovedgreia med, hovedgreia, ja. Hovedidentiteten. Ja, ja. Så det. Og så, du er jo tolk, sier du. Ja, ja. Ja. Du hadde dine 9 første år i Russland. Ja. Ja, så du prater russisk. Prater russisk, og driver tolker aktivt på sykehus nå da. Rundt ikke omkring. Sant. Og så... Så det er liksom sånn cirka halvtid, og på halvtid er jeg redaktør på et botanisk tidsskrift. Nettopp. Så det. Har du vært ute i felten og lekt deg i forbindelse med jobben din, skulle du si, i forhold til botanikken? At du ja, har, jeg har jo altså både studietida, så hadde jeg feltarbeid, og jeg har hatt en del sånne oppdrag med undersøkelser av områder og sånn. Så har jeg, og så driver jeg jo mye med lederturer og viser frem og sånn. Så jeg er fullstendig
trinnløs overgang fra jobb til hobby også, for det, jeg mye ute og kartlegger sånn på frivillig basis også da. Vi har noe som heter Artsops, som driver også og prikker inn funn på. Nettopp, nettopp. Når du var sånn som i studietiden, like, da fikk du, når du restet litt, da var du oppe i Østerdalen og skulle til å se på studietur og fikk kombinert hobby og yrke, skulle jeg si. Jeg var, altså, mye av, altså, Folldal, det er Dovrefjellsområdet, og Øvre Folldalen er sånn der ekstremt rikt planteområde, så det er, i flere generasjoner så har liksom områdene vært brukt til studentekskursjoner, da. Så jeg var i, både på Kongsvoll, Hjerkinn, Folldalen i forbindelse med studietida da, men så på hovedfag så drev jeg med planter som heter fjellkjæreblom. Jaha. Og da var jeg mye i Rørosområdet, for da, vi har en botanikkguru som heter Reidar Elven, som kommer fra Røros, og han var ikke akkurat min veileder, men han veiledde meg i felt da, og da var vi på både disse kobberområdene ved Storvarts, og da var vi også, var jeg på, det er en sånne områder med veldig spesiell berggrunn som kalles Serpentinberg, som Rauhammeren er noe som heter, og det er Feraksfjellet, og så var mange av de stedene og kikket etter planta mi der da. Så. Så det fikk du kombinert da med at du var, besøkte folk og fikk spille litt randet, det ble stort sett bare. Det ble liksom ikke tid til det, så det, spilleturene var separate turer. Ja, akkurat. Ja. Når du kom hjem til Torvald, da, hva dere gjorde for noe når dere ikke spilte da? Var det med Gjerden på forskjellige ting, eller satt dere og pratet? Nei, egentlig ikke. Altså, jeg var jo der, det var jo liksom sånn helgebesøk, eller kortere besøk da. Så det var vel liksom ikke så mye annet jeg gjorde da. Jeg hadde jo... altså, var jo på Blesteren også, og fordi at jeg kjente folk der, og hadde jo, det var kanskje noe annet som skjedde også, men det som jeg husker var det her at jeg satt liksom og spilte med Torvald. Begynner å bli litt rann. Det var vanskelig å komme på akkurat den gjorde. Ikke sant. Ja. Så det kan være opptatt av, var han opptatt av andre ting enn Torvald Tronsgaard, eller bare fjellmusikken, var det noe som han likte å diskutere? Pratet lite om sånne ting, altså, ja. Han pratet lite egentlig, han satt og humret liksom. fortalte jo at han, det var artig å pleie for meg, og det er jo hans måte å omtale andre musikksjangre på, da, ikke sant? Det var byspillmenn og bymusikk og sånn. Jaha. Ja, og det var liksom klassisk og alt mulig annet da, alt som ikke var fjellmusikk. Akkurat. Ja. Så... Ja. Ja. Så det er jo en... på en måte som en tradisjon, altså, som en lynge, føler jeg når jeg hører på måten du spiller på, like, om du er litt sør i Dala eller ja. Litt nord i Dala, så... Altså, jeg har jo på en måte litt min måte å spille på, men det er jo ganske nært opp til sånn som de gamle spilte, og om det var tilsiktet eller utilsiktet, ikke sant? Det var jo mye folk tidligere med lite skolert teknikk, og folk som hadde stort sett spilt til dans, ikke sant? Og da må han jo spille hardt, så det var vel sånn mye av musikken hørtes ut på den tiden, ikke sant? Prate dere om instrumentet? Var det liksom bare fela fungerte, så var det greit, eller var det ikke vann? Ja, nei, altså han hadde jo da fele, ja nok, han hadde fele som var etter han Gottfried von Eppingen. Akkurat, ja. Hvordan han hadde fått tak i den, det er jeg ikke sikker på.
Og han viste meg, det var noe sånn tegn, men det var noe innfeltet med prikker et eller annet sted bakpå. Dette husker jeg ikke. Nei. Men, nei, det var litt... det var litt sånn at instrumentene var ikke så viktige. Kildene, altså sånne der type historier rundt stoffet var liksom heller ikke så viktige. Det var liksom, spille. Det var det ja, som ja. Greia. Ja, for det er jo liksom at du får mange som er opptatt av fela og hva de blir ja, ja, ja. Makere og like, men ja. Så det. Ja, det skjønner jeg, det, men det... Jeg har jo en følelse at på den tiden, det var veldig tilfeldig hvor folk hadde instrumentene sine fra, ikke sant? Det var jo, altså folk hadde ikke mye penger, og det var, det lå jo feler rundt omkring på gala, liksom, og så det var liksom ikke noe sånn, det var ikke noe viktig, altså det var på en måte, ja, om jeg hadde hatt på en måte et annet forhold til feler og begynt å diskutere det med Torvald, så hadde det han sikkert sett på det som noe underlig. Hvorfor er du noe interessert i dette? Eller, ja. Litt sånn, hva er dette for noe snobberi, liksom? Ja. Ja. Og lekant som var, ja, ja, var viktig. Ja. Ja. Du har med Toraderen her, og Jan. Ja. Når begynte du med den? Nei, det er ikke så mange år siden. Ja. Det er kanskje ja, under 10 år siden. Fela her, altså. Gjør det. Og jeg... Og jeg spiller lite sånn her vanlig toraderstoff, så at det jeg har gjort er på en måte å prøve å teste ut hva som lar seg spille av felelåter på... av det der bygdelandsleikene på torader, da, og spesielt moll. Så for meg dette er ikke durspill, men målspill. Ja. Jeg kan spille den der siste polstansen jeg spilte. Ja, Rendal da? Ja. Som, det klinger jo. Ja, ja. Det blir jo spesielt for at du får ikke høye septimer på, nei, nettopp. På mål på torader. Så det blir da høye sekster og lave septimer. Nettopp. Og så fede så er det kanskje det er ikke stort omfang i melodien. Nei, altså det er noe... I hvert fall den som du spilte nå. Ja, nei, den... Ja, nei. Det er veldig klungte, det er enkelte figurer, sånne der rytmefigurer som du omtrent ikke får til, for at det blir så mye røkking, ikke sant? Mm. Mm. Det blir mye for å få frem tonen. Ja, ja, ja. Så det, har du en til, kanskje? Jeg skal ta en rundt om. Ja. Fra Jødralen. Det er også Sandviks opptegning, da. Nå har jeg ikke navnet i huet, men det var en spillemann på norsk side i Jørdalen som hadde den der, men kilden hans var fra svensk side. Akkurat. Så dette er veldig grensestoff, da. Ja.
litt sånn små. Dette her er det stoffet som Engelhardt Spellmannslag spilte, så det er nok Embret Lund, tenker jeg, eller Helmer Kjørtvang. Så det. Men det er artig med det her Østerdals stoffet, det er veldig moll. Ja, det er ikke alt, men det er mye av det. Og det er jo noe av det samme Gudbrandsen har nå, at det er mye mollreker. Kommer den opp til Røros-området, så er det jo nesten ingenting. Ja. Durifisert. Ja. Så det. Jeg tenker på det her Thorvald Trondskål-leken da. Det er voldsomt danseappell til dem, og likevel jeg hører det Sør-Østerdals var han opptatt av den Thorvald, at det her var dansemusikk. Ja, det er, og det er helt tydelig. Altså spilling for han, enten så var det sånn type buskspill, ikke sant, at du satt og filte sammen, spilte sammen, liksom. Ellers så var det å spille dans, og han ble jo mye brukt som dansespillemann. Så, og på den tiden, det var jo ikke noe konsertpraksis, ikke sant, det var kappleiker. Thorvald var vel med på noen kappleiker kanskje, men han hadde jo ikke teknikk og renhet som nådde opp liksom på noen måte, så det var det her, ikke sant? Før så var det jo rundt kappleikene, så var det jo masse ting som foregikk, altså sånn der helt altså folk treftes, folk satt et eller annet sted på noen steiner og spelta, ikke sant, eller på og så det har blitt mye mindre av. Og det var mange spillmenn som kom til kappleiker for å treffe andre og spille liksom i et eller annet sted i en kjeller eller noe sånt nå, og som da i og for seg dro og hørte på det som skjedde på selve kappleiken, men som ikke nødvendigvis var med, ikke sant? Var du med på kappleika? Ja, jeg var med på altså, da jeg var i Østerdalslingen, så hadde vi hadde noen sånne her distriktskappleiker i Østerdalen, i forskjellige bygder der, og så hadde vi hvert år en sånn vårtur til dalen, hvor til en av kommunene jeg bygdene, og så vi kjørte buss fra Oslo da. Så var jeg vel, jeg husker ikke om det var to eller tre landskapleiker som jeg var med på. Jeg var med IPV, jeg var med, jeg husker ikke. Men det var vel sent 70-tallet, begynnelsen på 80-tallet og sånt, nå tenker jeg. Og så var det en lang periode som jeg ikke var med på noen ting. Og så etter hvert så begynte det å bli aktivt spillmannslag og dansering og sånn i Folldalen, og begynte jeg å liksom farte dit da. Og var lite med i det der på å si generelle folkmusikkmiljøet på nasjonalplan liksom. Og så har vi jo da i Folldalen spillmannslag hatt en sånn der tendens til å dukke opp, eller ta på oss noe dansespilling på kvelden på landskapleiker da, av og til. Så vi
har kjørt noen dansesett, og vi har aldri stilt opp som lagspill. Men, nei. Ja. Jeg var med nå nylig på Landskapleiken i Trysil på Toradder, da, og vise frem noe av det målstoffet på Toradderen. Var du med på noen sånne lokalkapleker på 70-tallet, like oppe i Østerdal da? Ja. For da kom det jo sikkert en del interesserte folk fra mange plasser som kanskje som ikke så så mye ellers. Ja, altså det var, jeg husker jo mange av disse her, jeg husker Martin Strøm fra Kvikne, altså disse eldre spillmennene som dukket opp på alt som var kapleker i området. Ja. Jota-brødrene fra Trysil. Så var det ja, Torvald Tronsgaard var ikke så ofte på kapleiker egentlig da. Men disse distriktskapleikene i Østerdalen, de var jo på en måte viktige for å få fram dette her korte trestoffet da, som egentlig var litt sånn opposisjonelt og litt sånn ikke fullt anerkjent offisielt i det liksom norske folkmusikkmiljøet da. Ja, for det ble jo, det var kanskje ikke kommet så mye frem i lyset at nei. Det ble løftet frem. Nei da, og de første tida Sverre snakket om, at liksom de første tida så var det liksom sånn veldig skepsis mot det stoffet og mot at det skulle eksistere noe sør i Østerdalen som var så til de grader annerledes enn Røros-miljø, eller Røros-tradisjonen da. Og Røros-Polsen hadde jo på en måte blitt en gammel dans i store deler av Nord-Østerdalen i hvert fall. Og også i Folldalen så på fester og sånt så var det Røros-Polsen som ble dansa, mens men springlekstoffet, det var liksom bare noen få som husket, og det ble brukt, springlek som dans ble brukt på kurs da, ikke sant? Og, men det var liksom ikke noe aktivt brukt til dansefester lenger, liksom. Det var vel kanskje, de hadde jo gruva på Folldalen, at ja. Det var mye T-resende, så ja, det var en ja. Del fra kanskje Røros-distriktet ja. Som dukket opp. Da. Ja, absolutt. Ja. Så vi sa vel at det var sånn cirka fra 1920 at Røros-Polsen ble vanlig brukt som dans i Folldalen. Akkurat. Men dere har nå arbeidet aktivt de siste årene for å få opp at Folldals springleken har fått, dere logget denne plata Oslift, var det? Ja, ja, ja. Ja, men dere var med Bent Jakobsen på, ja, ja. På spalting. På studio hans, ja. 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 Og nei, det var, da var det veldig, vi var aktive da, altså nå i siste tida så er det vel litt sånn vi, ja, det kom jo korona som en pause da, og så, men vi har vel stort sett samles en gang i halvåret, vi har hatt en sånn spillehelg, med, det er jo et underlig spillemassdag, for dette er jo nesten ikke Folldal lenger, altså det er jo, Annette Øyne Lohen og Bård Høysen Lohen som er ankerfeste i Folldalen da. Og så er det mye folk som er utflyttet da. Vi har jo to barnefamilier i Nord-Trøndelag da, som sogner til Spelmannslaget, og så er det Egil Skullerud som da bor i Elverum, og det er litt sånn spredt rundt omkring da. Men samles da, og spiller sånn stort sett en gang i år og prøver å legge opp til at vi enten har dansekurs samme helga eller at vi bare spiller, eller at det er et eller annet som skjer i dans i bygda, som det er sangens og musikkens dag eller noen konserter og sånt, så prøver liksom å kombinere slik at vi også får gjort noe utadvent da. Skal vi ta en Folldals springlek til slutt på fjellen? Ja, gjør det. Der vi rundet om. Ja.
første du-leiken i, ja, i denne økta her. Vi spiller bare mål. Det er den springleiken, altså jeg har ikke navn på den, den springleiken i dur som Torvald brukte oftest da. Smør litt. Ja. Ken Thorvald kalte, så hadde han sånn konfoli, eller sånn harpeis? Nei, det var vel harpeis, nei, det må du nesten høre med folder om. Altså, hva kalte han det? Ja. Jeg vet om han har sagt i Røros-distriktet, ja, altså sånn konfoli. Konfoli, ja. Ja. Ja, det kan godt være at han sa det. Eller noe slikt. Ja. Ja, ja, det var med, ja, sidespor. Ja, ja. Mange takk, Jan. Takk. Hyggelig.